kjøre fra London til Mongolia i biler som absolutt ikke er laget for den type tur. Du henger på det, fyr! Galskap satt i system. Kjempe på episk steder. Det er om å gjøre å ha den feteste reisen. Deltagerne har nå dratt seg gjennom 20 000 kilometer med asfalt, grus, fjell og sand. Utfordringene har vært mange, men på mange måter har de sluppet billig unna. Bilen har dog vært gjennom noen mindre modifikasjoner. Blant annet byttet til gir med en gammel Lada-clutch, som ble loddet sammen med deres egen i Pamirfjellene. Reisefølget er ved godt mot, i det de skal inn i kanskje et av verdens mest ugjestfrie territorier. En 7 dagers ferd gjennom et av verdens største ørkenområder. Gobi-ørkenen. Drepende varme, dype elveleier, manglende veinett og kalde netter venter dem. Dette må de forsere for å komme fram til Ulan Bator, hovedstaden i Mongolia. Mongolia! Endelig inn i landet. Se hvor fint det er. Vi har steppene rundt oss, vi har jakkene på alle sider. Veien er drittdårlig. Det er Mongolia. Jeg tror det ligger noen virkelige utfordringer foran oss. Vi vet av det vi har lest og det vi har hørt, og det alle sier, er at de verste veiene på hele denne turen, de er i Mongolia. Og de starter da rett etter grensa. Vi vet at det kommer til å ta lang tid. Sikkert mye lengre tid enn det vi har planlagt og budsjettert med. Mongolia, med sine 3 millioner innbyggere, er det landet i verden med minst befolkningstetthet. Store deler av landet er ubebodd, og kun nomader beveger seg på de evige steppene og gjennom den beryktede Gobi-ørkenen. Det er derfor langt mellom landsbyene, og store temperaturvariasjoner gjør dette landet til kanskje det mest ugjestmilde i hele verden. Så vi har etablert en liten konvoi med 2 biler, et lag fra Australia og et lag fra New Zealand. Utrolig hyggelig og omgjengelig og positivt innstilt til alt det vi holder på med, for vi stopper jo en del. Det å være flere om det tror jeg er veldig viktig når man kjører seg fast, og det kan skje en del uforutsette ting, så jeg tror nok det kan være kjempelurt. Mongolia er svært. Det er kjempesvært. Det er verdens 19. største land. Men en vet aldri hvor svært et land er før du er i det og kjører bil. For da krysser du kilometer etter kilometer, og du får en helt annen følelse over landet. Mongolia er et enormt land med et ganske spesielt landskap. Alt er egentlig likt. Det er bare flatt, og det er ikke noe særlig fjell, det er ikke noe særlig trær. Det er langt mellom folk, og det føles som et ganske forlatt og ensomt land egentlig når du kjører gjennom det. Det blir litt vanskelig å orientere seg, og når du da kjører i dagesvis uten å egentlig se noen ting, så blir det litt sånn, du får et sånn inntrykk av at du kjører i evigheten. Så nå har vi fått oss 2 russiske jakttelt. I hvert fall er det det vi tror det skal være. Og de fungerer som passe. Det er veldig å gå på bil.
Det er ikke en krok sier jeg, på kroppen eller i bilen eller i bager som ikke har støv i seg. Det er bare helt sinnssykt. Det er mye syting på dere nå. Dette her er faen dødsfett. Denne reisen det har virkelig åpnet øynene mine for bilturisme. Det er noe jeg ikke har bedrevet i særlig stor grad før. Ut på landsbygden, treffe noen ordentlige mennesker. Opplevelsen er mye fetere enn hvis du kjører buss eller tog. It's just been fantastic. Amazing scenery all day. It's been so good that I don't even mind that we're camping in a pile of cow shit at the moment. It's beautiful. Det kan jeg like. How's it in water? I like this. Hey, this is the best camp I've had, like, Yeah. trip. I thought we were just going to camp in the dust tonight. But... Den turen her har vært et helt fantastisk avbrekk fra den ordinære hverdagen som jeg lever. Og selv om det har vært et maraton og samtidig en sprint av en tur, så har det vært helt nydelig. Første overnattinga i Mongolia var spektakulær. Sto jo opp en liten gjeng før sola kom. Vi gikk jo på fjellet rett bak oss og fikk med oss utsikta og soloppgangen, og det var spektakulært også. I Mongolia så er det ingen veier. De kjører opp et spor i terrenget, og så kjører de der til den blir dårlig. Og så når den blir for dårlig å kjøre på, så kjører de bare 1 meter til siden. Det går hundrevis av forskjellige spor og veier overalt. Ingen skilt, det er ikke noe kart. Så det er en litt merkelig måte å navigere på. Du må bare følge åsen og terrenget og bare satse på at det er riktig vei du kjører. Framdekket her har grep. Ok, ja, vi prøver. Kom, jager meg en bil. Bakover, så får du det. Du blir veldig sliten av å kjøre på så utfordrende veier. Både fysisk og psykisk så blir du ganske gående etter hvert. Det er lange dager, vi kjører kanskje i 12 timer, og det er konstant fokus på veien. Eller så går det gale. Nei, det går litt sakte fremover nå når vi må sette oss fast så ofte som vi gjør nå, men... Heldigvis så har vi med oss gutta her som kan tøve oss når det står fast. Jeg skjønner at det er en fordel med firehjulstrekker nå, så... Hva timer til nærmeste sivilisasjon? Ja. Så mye støv som det her har jeg aldri sett før. Prøv å få tatt av litt for å sette den i bilen. Jeg følte det jo som et personlig nederlag hver gang jeg ble stående fast i sanden.
It's gonna break. It's gonna break. Det var ikke vits å prøve det. Ja, hva skal du ha noe bedre idé da? Nei, jeg har ikke mer idé, men det var lov til å... Kommer ikke til å funke. Det er for tungt. Nei, jeg bare litt. Prøv i hvert fall. Jeg skal kjøre sammen her, og så hjelpe oss å dra. Ja, få bilen foran oss, prøver vi det. Gjør vi det. Konfliktsky som jeg så prøver jeg å holde meg litt sånn i bakgrunnen og bare prøve å vitse vekk de der dårlige tendensene, men Torkel og Lars, de litt i clinch nå. Det er jo spennende. Det har ikke skjedd før nå, så det skal bli interessant å se hvordan dette skal gå. Det går nok bra. Det er så slitsomt å kjøre på de veiene. Nå setter jeg fokuset hele tiden. 100% fokus. Gjør det hele tiden. Bremseslangen er løs. Så vi får testet litt. Er det nøye da? Noen vaier. Hæ? Er det nøye da? Ja, vi har ikke fart lell, da, men... Når vi løfter opp, Lars, så må vi få løsnet dekket. Skal ikke bremse, vi skal jo... Altså, vi har dekket? Ja. Åja. Det er løsnet, ja. Ja, du får det. Ja, bare fast, det er fint. Det går fint. Ja, det er vondt. Det er langt mellom bensinstasjonene i Mongolia. Så uten jerrykanene så hadde vi vært stående. Fin hest, da. Kjenner at den har vært ute i sola og sanda og plagdes og puffa bil. Ja, jeg kjenner at jeg er mør i kroppen, da. Men 2010, 2014, 2005, 14-15. Old car. Det her er jo beviset at det ligger en sånn strøm av deler og biler fra Mongol Rally. Det er nok noen tapte sjeler på turen til Mongolia, altså. Når det er 300 biler i året, og kanskje halvparten kommer seg fram. Da ender noen her, for å si det sånn. Så de her har jo spesialisert seg på Mongol Rally, virker som et sånn siste forsøk på å få bilen din i stand, så du kan komme deg fram til hovedstaden uten Bator. Gammel bil som måtte ha gitt seg i årets Mongol Rally, som er... Er det årets? Årets, her er årets. Jeg vet ikke om det er å fikse på den, eller om de har gitt opp. Men skal ha for forsøk i hvert fall. Så langt, men ikke lenger. Ja, så langt. Ja, det er herlig da. Because it's vibrating so much, the screws come loose on the new suspension arm we had welded on yesterday. But now we've epoxy glued the bolt in place, so hopefully it'll never move again. Got a hoof. Ah, it's a good souvenir though. Yeah. Excellent souvenir. Have it dry out in the sun. I was hoping that when we were driving fast, we'd make a nice little like... yeah, exactly. Etter vi passerte en av byene i Mongolia, Altai, så fikk vi beskjed om at ene brua på hovedveien har rast sammen. Vi måtte ta av veien og kjøre, ja, bare kjøre. Så kommer dere til en elv hvor dere får hjelp til å passere. Du kjører egentlig kun på kompass, vi kjører østover. Til vi kommer til et elveleie, mange mil unna motorveien. Ganske sånn stri strøm i elva, så er det en liten landsby hvor det står traktorer, eldgamle traktorer, hvor du da er nødt til å bli taua over for å komme på andre siden. Over her? Åja! Her skal vi ha traktor over, gutta! Vi kommer ikke oss over vannet her uten traktor, så... Ok, da bruker vi vaieren. Åja. Og slang på en vaier på bilen før vi rakk å tenke oss om ikke sant, og var det rett ut i vannet.
Det her dypt. Unge på panseret! Nå flyter vi! Vi flyter! Det så rått, herregud. Det var faktisk helt sinnssykt. Det vannet var så høyt, det. Jeg håper det vel. No water came in. Oh shit, maybe it did. Så god. Ja. God stemning. Maybe you go on Det ahead. typisk da, vi fikk jo 2 biler helt perfekt med traktorene. Og så røyk ene bolten i fronten på den tredje bilen, så han dro av hele fronten. Nå det da stripsebonanza for å få det her til å holde, i hvert fall til det nærmeste by, for vi har ikke så mye annet som funker. Det Mongo Rally, så de må jeg bare regne med å få et par krigsskader. Det gikk da bra. Men det verste at det lukter helt jævlig av det vannet. Det lukter som en ku har døvet nede. Og de fikk det inn i bilen og på klærne og alt sammen, så det blir en lang tur videre etter det. The sump guard just dropped off the back 2 bolts. They are welded on, but they've hit too many bumps and they've just snapped at the welds. So we're just tying them up, and hopefully it'll be sweet. Sumpgarden er jo litt hjemmelaget, så den er ikke akkurat sånn som vår sumpgard. Men den gjør jobben sin. Det er jo 10 timer fra Ulan Bator nå, så litt sånn midlertidige løsninger, det er helt innenfor nå. Vi satte kursen litt øst for hovedstaden. Nå skal vi da ut i et lite race faktisk. Det er Norge mot Australia mot New Zealand. Doing pretty good rallies. I think New Zealand's going to win this race. Han har hatten, og det er det du trenger. Det skal bli seg en hard konkurranse for 3 som egentlig aldri har ridd på hest før. Close race. She did well. Good girl. Det var kjempegøy, men jeg tappte da. Jeg gjorde det. Silen dro det lengste strået. Jeg tappte så det sang etter også. De var mye flinkere enn meg, for å si det mildt. Vi har jo snakket siden starten av turen her om bodog i Mongolia. Den tradisjonelle retten bodog anses som et festmåltid på steppene i Mongolia, og tilberedes ofte til hele landsbyen når det er grunn til å feire. Retten er rik på fett og proteiner som er essensielt i kostholdet til nomadene som lever på de mongolske stepper. Retten kommer opprinnelig fra tiden da Genghis Khan regjerte regionen. Den gang hadde de ikke tilgang på kjeler og kjøkkenutstyr da de var på lange tokt på steppene. Siden reisefølget har fulgt de fotsporene til den berømte Khanen i ukesvis, så er jo dette noe som måtte prøves. De hentet jo geita, og vi slaktet den selv. Det er da geita vi har kjøpt. En fin liten geit. Som skal bli et måltid som heter bodog. Det er tradisjonell mongolsk barbecue. Nå går solen ned også, så vi må få litt fart på dette bålet. Ja. Det er godt. Yeah. You open. Yeah. Okay, small rock. Inside. Så det var tøft som gjorde det, synes jeg. Du skal ha greit for å faktisk gjennomføre det, altså. Jeg hadde ikke klart det. Jeg er glad du gjorde det. Opplevelsen rundt å lage bodog er på en måte det som er gøy med det da. En veldig særegen måte å tilberede geit på. Det du gjør er at du finner den fineste geiten i landsbygden,
tar du og rensker den, og så ligger du noen glødende steiner inni, og så syr du det igjen. Samtidig som du finner en flammekaster eller to, og så flamberer du og brenner av all pelsen til dyret, sånn at du bare har huden igjen. Så nå skal kjøttet her renskes, så skal det kastes inn i en melkespann. Så skal alt sammen inne der med noen varme steiner, så skal det ligge der inne og koke og godgjøre seg. Og så har du festmåltid for hele landsbygden. Nærmer vi oss ferdig her på kjøkkenet. Og så satt det putret i halvannen time. Det lukter bodager. All right. Hey. Dinner served. Thank you. It's actually pretty amazing. I mean, 2 hours ago it was a whole goat, living, breathing, and now it's dinner. It's excellent. Funny how that works. It smells damn good. It looks alright, yeah. No, I'm sure it'll taste pretty good. It just, not too appetizing for the eyes. Just close your eyes. Yeah. I reckon the juice would be the best. Yeah. That's very young. Can you just give me some... Do you want some of this? Maybe napkins? Wait, I'll just pour a little bit of... No, don't need them. Smakte ikke så mye egentlig. Jeg tror mye av gleden i det helt er forberedelser og den ventingen. Og så da etter som en barbar da. Kjempedigg. Og grisete deilig liksom. Det er bra, altså. Kjempemørkt og godt kjøtt. It's good. How about this, guys? Driving all the way from London, end up in Mongolia, butcher a sheep, and here we are having a feast at the finish line. Really? Good. Good. To yourself? No, It's a proper end, a way to end it. Yeah, definitely. I just want to say thank you for just an amazing adventure. It's been so much fun. A lot of hard work, bit of struggle sometimes, but it's been so fantastic. So, Kjøpte hatt. Jeg skal ha hatt det. Sweet. Her. Mongolhatt. Takk, Kyrre. Få pris på en god hatt. Da må jeg kassere cowboyhatten. Den ryker. Djengisen, hæ? Det her må være tegnet på at vi har kommet fram, vet du det? Fy fader, for en statue. 40 meter? Ja, det må være 40 meter. Det var her det begynte. Det var her verdensherskeren Djengis Khan startet sin livslange visjon for å erobre hele verden. Ved å samle flere nomadiske samfunn vokste han seg sakte, men sikkert større og større. Med ekstrem brutalitet tok han over hele byer, med til tider regelrett slakting av alt som kom i hans vei. Mongolerne erobret mer areal på 25 år enn romerne klarte på sine 400 år som stormakt. Djengis Khan erobret i praksis hele det sentraleurasiske kontinentet, nesten 20% av jordens landmasser. Djengis Khan anses som den som reetablerte Silkeveien. Politisk stabilitet medførte beskyttelse av handelsmennene som reiste mellom øst og vest, og skapte også et rammeverk rundt grenseoverganger. Dette ble første frampeket på moderniseringen av dagens globaliserte samfunn. Hadde det ikke vært for Djengis, hadde kanskje ikke papir, krutt og kompass kommet til Vesten i middelalderen.
Dette ene og alene på grunn av hans sikring av Silkeveien. Selv om mange av Djengis sine handlinger var både bestialske og brutale, høster han fortsatt stor respekt i Mongolia. Han blir derfor med stolthet kalt skaperen av Mongolia, og er til dags dato den mest suksessfulle erobreren verden noen gang har sett. Å stå her ved statuen, det minner meg jo på at vi faktisk har kommet frem til Mongolia, vi har kommet frem til målet vårt. Vi har snakket om Mongolia nå i 7 uker. Ja. Endelig så er vi kommet frem. Det virker jo så langt unna i England. Det har vært langt, altså. Det var lenger enn jeg trodde. Hva synes du det? Helt ærlig, lenger enn jeg trodde. Jeg så for meg kanskje at vi skulle slappe av litt mer. Ikke stress så mye som vi har gjort, og kanskje kjøre så mange timer som vi har gjort. Det har vært mer timer enn det som jeg har antatt også. Ja. Det har ikke vært noe ferie. Nei. Når vi kommer hjem så tror jeg vi må slappe av litt for å komme oss på hektene igjen. For det har tatt på. Kjenner det at energinivået har gått litt ned, og litt vondt i ryggen og litt sånn småtteri. Ja, litt dårlig i magen. Og masse ondter. Ja. Så man merker da at man har stått sammenkrøket en bil i 7 uker. Men likevel da, når man tenker på disse ondtene og magen og det en har vært gjennom, at det har vært stress og alt det, jeg ville gjort det igjen, uansett. Lett ville jeg gjort det her igjen. Jeg tror jeg kommer til å gjøre det igjen. Målgang for Mongolrally har alltid vært i Ulan Bator. Men myndighetene i Mongolia har fått nok av gjenglemte bilvrak uten nytteverdi, og ønsker derfor ikke at målstreken skal være i deres land. Arrangøren har derfor måttet finne en alternativ løsning, og målgang er dermed flyttet over grensen til Russland, nærmere bestemt Ulan Ude. En liten sjarmøretappe på 80 mil venter dermed deltakerne. Siden det ikke er ønskelig at biler blir stående igjen etter målgangen, så blir bilene satt på et tog hjem til Europa. Fra Ulan Ude går det en rekke fly deltakerne kan ta hjem igjen. Jeg tror det her. Det er så skiltet. Se The Mongol Rally finish line. Åh, så deilig. Åh. Da var det hele over. Denne galskapen av et eventyr. 22 000 kilometer gjennom halve verden. Fra racerbane i vest til sanddyner i øst. Verden er uforutsigbar, og det er ingen bedre måte å oppleve den på enn gjennom vinduet på en bil. Mongolrally har vært et sosialt eksperiment, en opplevelse for livet, og ikke minst tidenes eventyrreise. Litt sånn skjelven, jeg. Ja, jeg kjenner det. Det er sånn, når vi kom inn her og så skiltet. Jeg er ferdig. Vil ikke tenke på det. Hva er det vi har gjort for å fortjene dette? Nå er det over. Altså, dette er enden på historien, og det kunne gjerne vært et par uker til. Jeg har nok opplevd mer på de 7 ukene her enn jeg har kanskje de siste 5 årene til sammen i form av kulturelle opplevelser og severdigheter. Den turen her har vært et eventyr som ikke kan beskrives med ord nesten. Det er en utfordring, det er en mental prøvelse, en fysisk prøvelse. Og jeg vil nok si at man kommer ut som en bedre person etterpå. De menneskene vi har møtt og de stedene vi har sett, det er helt unikt. Og det går ikke an å angre på. Og hadde gjort det igjen any day of the week. Jeg har sittet igjen med så mye, jeg ikke har fått reflektert over. Når vi har vært på et sted, så haster vi oss videre til et annet sted etterpå og opplever like mye der. Nå skal jeg tilbake igjen til Norge og tilbake igjen på jobb og sånt, og det er så fjernt for meg. Det har vært helt ute av hodet mitt i nesten 2 måneder, og jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal tilbake igjen til.